You can't see it's you, but I'm going to draw some drawings on it, making it look like you're going to fish in the river. Dette er Surface Pro 4. Ja. Egentlig en fullformats, eller PC. Jeg ser det, ja, klart. Tenk hvor deilig om det hadde vært masse vann her. Så det fikser vi.